ringer rett fra mitt hjerte til ditt hjerte. Jeg kjempebegeistret i dag, fordi at mye gode ting skjer. Når du har fått en høst, så er du begeistret. Så jeg kjempebegeistret i dag. Fikk telefon her i uka som var, fra Pakistan. De tar nå disse sendingene som ligger ute på YouTube, som er overført her fra Facebook-sendingene. Redigerer dette her i 20 minutters program. Gjør tolkning til urdu. Dette blir sendt på forskjellige plattformer rundt om i verden. Blant annet, ja, jeg kommer ikke på dette her nå, men det er mange plattformer på internett og på satellitt og så videre. Og så sier de, dette vil vi så inn i ditt arbeid, fordi at vi setter sånn pris på budskapet du forkynner. Så det skal ikke koste deg noen ting. Så det er et helt apparat i sving. Det er mennesker som sitter der og redigerer, sitter og oversetter, sitter og gjør dette her til 20 minutter sendinger, tar og deler opp programmene. Så jeg er kjempebegeistret. Hvis jeg skulle betalt for dette, så ville det koste meg kanskje 20 000 kroner i måneden, om ikke 7-8-9 000 kroner i uka. Så jeg er kjempetakknemlig, fordi at når du får en høst, så blir du glad. En annen ting som gjør meg veldig glad, det er at nå er dette heftet rettferdiggjort av tro. Det er trykt opp igjen. Vi har ikke hatt det på norsk på ganske mange år, jeg tror det er 13-14 år. Det har blitt oversatt til både urdu, hindi, arabisk, engelsk, mange forskjellige språk. Men den har vært utsolgt på norsk. En tanke slo meg her en morgen. Jeg har jo skrevet mange artikler, mange hefter. Dette heftet, eller du kan kalle det for en pamflett, livet med Jesus er spennende, det gir vi ut til alle som søker frelse. Det er et opplag nå på 800 000. En pocketbok som jeg skrev på norsk heter Født på ny. Den er ute nå i 70 000 i opplag. Jeg har en bok som også er utsolgt, som heter Doktor Jesus fra Nazaret. Jeg tror den er i 14-15 000 i opplag. Så jeg har skrevet mange artikler, mange rapporter. Men den dagen jeg skulle forlate denne verden, hvis jeg skulle fått valgt én sak som jeg har skrevet, som skulle bli igjen etter meg, så er det dette heftet rettferdiggjort av tro. Så i slutten av neste uke så håper jeg virkelig at det kommer her, slik at vi kan få begynne å så dette ut. Dette er det viktigste budskapet for meg personlig. Det jeg har delt med deg her, det er egentlig ikke det som bærer meg gjennom livet. Det er heller ikke kampanjene. Det er heller ikke bilder av masse mennesker som blir helt brede og frelst. Det er fantastisk, men det som betyr aller mest for meg personlig, det er å vite det, at jeg er i Kristus, at jeg er rettferdiggjort, ikke på grunn av egne gjerninger, men mitt ståsted er trygt og godt for dette livet, og for det som måtte komme etter dette her, på grunn av at jeg er i ham. Og det var også tema i forrige sending. Hvem tror du at du er? Jeg setter også pris på om du skriver hvor du hører fra. Jeg ser Nord-Irland er inne her. Veldig hyggelig det. Det betyr utrolig mye å vite det, at man taler ikke ut i tomme lufta, men at det er mennesker som tar imot dette, og vi kan være med og velsigne hverandre. Så send gjerne en liten hilsen, spørsmål eller hva det måtte være her nede på siden. I dag skal jeg snakke om hvor kommer du fra? Jeg begynte jo forrige gang med hvem tror du at du er? Jesus kjente sin identitet, og han sier i salme 40 at jeg kommer i bokrullen, i skriftene står det skrevet om meg. Når du oppdager deg selv i Bibelen, at Bibelen, ditt navn er faktisk implementert i Bibelen, da blir dette en eventyrlig spennende bok å lese. Da blir den helt personlig. Hvor kommer du fra?
En av de tingene som gjorde Jesus til Jesus, var at han visste hvor han kom fra. Du tror kanskje at du kommer fra Norge, Sverige, Island, Færøyene, Danmark, Irland, Madagaskar. Det finnes nordmenn og gassere som hører på programmet her. Det finnes nordmenn i Egypt og andre land som hører på dette her. Men hvor kommer du fra? Hvis jeg tror at jeg kommer fra Tromsø eller Norge, og du tror at du kommer fra Dublin eller Belfast eller London eller Nairobi, så tar du feil. De skriftlærde og fariseerne, de tenkte at Jesus kom fra Nazaret. Og de sier, kan noe godt komme fra Nazaret? Eller kan Guds sønn komme fra en by som heter Nazaret? Men Jesus sier her i Johannes evangelium, det 6. kapittel og vers 38, jeg har kommet ned fra himmelen. Jesus visste hvor han kom ifra. Så du kommer ikke fra et sykehus i Europa. Jeg kommer ikke fra Sankt Elisabeth sykehus i Tromsø, som det hette den gangen. Jeg kommer ikke fra Tromsø. Jeg kommer via Tromsø. Jeg kommer via Norge inn i denne verden. Du kommer via Sverige. Jeg har en god venn, han sjokkerer mennesker. Han sier, han er svensk, han sier Mikael Levin. Han sier, jeg er ikke svensk, jeg er fra himmelen. Og du vet, når han kommer inn i en forsamling som lurer på hvem dette her er, så tenker du, er det asylet som ikke har hatt god nok bevoktning der ved dørene? Hvem er denne her mannen som er superbegeistret, som sier, jeg kommer fra himmelen? Men han sier, jeg er ikke svensk, og det er riktig. Du kommer ikke fra Norge. Du kommer ikke fra den byen du er født i. Du kommer via Norge inn i denne verden. Du kommer via Sverige inn i denne verden. Du kommer heller ikke fra din mors liv, men du kommer via din mor inn i denne verden. Din opprinnelse, og det er kjempeviktig, dette her er grensesprengende, vi er bare med oss, vi skraper bare litt i overflata på noen tanker her som er grensesprengende, og som jeg tror at får vi se dette og bli bevisst på dette, så begynner vi å gå gjennom livet, gjennom hverdagen på en helt annen måte. Vi vet hvem vi er, det er jo det aller viktigste, vi er fra Gud. Vi er født av Gud. Han er i oss. Det er vår identitet. Ikke som meg, arme, syndige menneske. Det er religion. All religion vil identifisere deg med noe som gjør at du føler deg til kortkommen. Men når du oppdager hvem du er i Kristus Jesus, da er du en ny skapning. Alt begynner med det. Og så vet du hvor du kommer fra. Jesus, han sier jo at Guds rike er innen i dere. Skjer mirakler, så forklarer Jesus dette her, at når syke blir helbredet, så er jo Guds rike kommet nær. Han sier at når dæmoner kastes ut i mitt navn, så er jo Guds rike iblant dere. Men så sier han til disiplene, Guds rike er innen i dere. Og han sier også, når vi ber Fader vår, så sier han da, la ditt rike komme, og skje din vilje, som i himmelen, så og på jorden. Og Guds rike har kommet. Vi har dobbelt statsborgerskap. Du har ditt nasjonale pass, men du har også et borgerskap i himmelen. Paulus, han sier noe i Efeserbrevet, skal komme tilbake til det. Han sier i Efeserbrevet at vi er allerede satt med Kristus i himmelen. Og hvis det er utgangspunktet, nå skal jeg prøve å få sagt noen ting her. Hvis dette er utgangspunktet, at du ser at du kommer ikke for å få himmelen ned, men du kommer utgangspunktet, når du kommer, så kommer Jesus. Når du kommer, så kommer himmelenes rike. Du er konge, du er prest,
Du er medarbeider i Guds rike. Vi er repræsentanter for hans rike her i denne verden. Så Jesus vidste, hvor han kom ifra. Men på grund af, at fariseerne og de skriftlærde ikke fangede det eller trodde på, at han var fra himlen, så blev det veldig begrænset, det han fik gøre hernede. For de tænkte, han er jo bare tømmermannens søn. Så jeg er jo veldig taknemmelig for mine forældre. Jeg har veldig lyst at snakke lidt om det en gang. Har du forældre i livet, så vær taknemmelig. Så ind. Gi dem ting. Gi dem økonomisk velsignelse. Tænk på, hvis du bodde hjemme til du var 18 år, det er jo ikke alle som gør det, men lad os tænke det, og tre måltid for dagen i 18 år, så har de sørget for 18, så har de sørget for 19.600 måltider for dig. Gå ut og køb det selv. Så det her med forældre, det er så taknemmelig for de forældrene som fødte mig ind i denne verden, som denne er. Har alt at være taknemmelig for. Veldig hyggelig at se Sverige inne her. Mikael har rettet på det der, han siger han er fra Romerike. Vi skal ikke gå ind på det, for han var ikke fra Sverige, han er fra himlen, men nu er han fra Romerike, så det, nu skal ikke vi bruge tid på at være morsom her. Hør her, et hvert barn, et hvert menneske som tænker, at han eller hun kommer fra han eller hennes mor, er på en måte handicappet. Nu skal jeg bruge et bibelsted som på en måte som jeg egentlig ikke bruger Bibelen på den måten så ofte, fordi at jeg voksede op i en sammenhæng der alt blev åndeliggjort. Det vil sige, når Jesus helbredede de blinde, så var det de åndelige, så var det aldrig noget snak om, at fysisk blinde skulle blive helbredet i dag. Det var alltid åndeliggjort, så det var åndelige blinde, og det var åndelige døve, og det var åndelige lamme, og det var alt dette her. Så, hvad skal jeg sige? Det er jo sant. Det, Guds ord har mange lag, altså. Det har mange paralleller. Alle sannheter har paralleller. Den fysiske virkeligheten har paralleller til åndelige virkeligheter. Denne verden har en parallell. Jeg tror det er noe av det himmelske som denne verden her ligner på. Så, men la oss ikke gå inn i det. Men det var bare det at jeg ble veldig lei av dette. Inntil jeg fikk T.L. Osborns bok, Helbrede de syke, der jeg oppdaget at det ble som oksygen for mitt nyfrelste hjerte, da jeg så at her er det mennesker som blir helbredet i dag. Men nok om det, og det har jeg fått opplevd, og det er stort. Men tenk på denne lamme mannen i Apostlenes gjerninger kapittel 3. Vi kjenner historien. Peter og Johannes er det vel, som kommer til tempelet for å be. Utanfor tempelet sitter en mann, og så står det, han hadde vært lam fra mors liv av. Og Peter og Johannes, de visste hvem de var. De sa ikke, vi skal notere ned et bønnebegjær. De sa, det vi har gir vi deg. De skjønte hvor de kom fra. De skjønte hvilken autoritet de hadde. De kjente til kraften i dette navnet Jesus, som virket i deres doble statsborgerskap. Det jødiske statsborgerskapet, men her var det himmelske statsborgerskapet. De levde Guds rike, Guds rikes dimension her i denne verden, fordi at de visste at de representerte, de var direkte representanter for Guds kongerike her i denne verden. Og så sier de til denne mannen, det vi har givet deg, i Jesu Kristi og Nazarets navn, stå opp og gå. Og mannen fikk straks styrke igjen i føttene sine. Men det står at den lamme mannen ved denne porten som heter den vakre, han ble sannsynligvis båret dit for å tigge hver eneste dag. Og så står det at han var lam fra mors liv av. Hør nå, om du tenker at
din opprinnelse kommer fra din mors liv, så er du også lam i din forståelse av hvem du virkelig er. Du er handicappet, for å si det på den måten, for å bruke dette fysiske bildet på å få frem det jeg vil ha frem her i dag. Hvor kommer du fra? Så hvis ikke du ser hvor du kommer fra, du kommer ikke fra der dine offentlige papirer sier at du ble født, fødselsattesten. Du kom via dine foreldre, du kom via din mors liv, du kom via det sykehuset, men du kom ikke derfra. Det var mellomstasjon. Du kommer fra himmelen. Men forstår du ikke dette her, så vil det være noe, det vil være en forlammelse over hele ditt liv. Og hele ditt kristne liv vil være veldig begrenset hvis ikke du blir bevisst på, og er bevisst på hvilken autoritet du har, hvem som er med deg, hvem som er i deg, hvilket rike som er i deg. Da har du mistolket deg selv og hvem du er. Så som jeg sa her, jeg ærer min mor, og jeg ærer mine foreldre som fikk meg inn i denne her verden, men jeg kommer fra min himmelske far. Ikke det fantastisk? Dette er sannheten. Kanskje du ikke hører dette ofte, men begynn å tenke konsekvenser av dette her. Slik at når du sier Jesu Kristi av Nazarets navn, så er det en autoritet over dette. Du behøver ikke å rope. Du behøver ikke å pumpe noe opp. Det flyter allerede gjennom deg. Første Johannes brev. Jeg kan bare sitere noe her som, altså, første Johannes, vi skal tilbake til brevet han skrev, men Johannes evangelium, kapittel 1, så står det jo der at vi er født av Gud. Johannes 1, 12 og 13. Og Johannes 3, der Jesus snakker med Nikodemus, så sier han også der, Johannes 3, vers 3-6, at hvis ikke du blir født på ny, så vi er født fra himmelen, vi er født fra Gud. Gud kom og tok bolig iblant oss. Men i 1. Johannes brev, kapittel 4 og vers 4-6, skal vi se, vers 4-6, der står det: mine barn, dere er av Gud. Ok? Dere er av Gud, og har seiret over dem. For han som er i dere, er større enn han som er i verden. Dette sikter jo til djevelen. De er av verden, altså de som følger ham. Derfor taler de av verden, og verden hører dem. Vi er av Gud. Den som... Dette her er sterke ord. Den som kjenner Gud, hører oss. De som ikke er av Gud, hører ikke oss. Altså, dere er av Gud, mine barn, og har seiret over dem. Vi har seiret over djevelen, han har avvæpnet makten og myndighetene. Jeg er veldig lite interessert i djevelen, jeg er veldig lite opptatt av han. Han interesserer meg absolutt null, fordi at han er beseiret. Bare for å komme inn med dette her. Det står: gi ikke djevelen rom. Hva tenker man med det? Da tenker man, det første man tenker er, du skal ikke gi etter for fristelsen til å synde. Men jeg tenker, gi ikke djevelen rom. Du verden hvor mye rom djevelen får mange plasser. Man binder djevelen, man kaster ut djevelen, og alt handler om djevelen. Og jeg ser på kampanjer. Når jeg bare preker Guds ord, spesielt jo mer du bare preker Kristus og preker Guds ord, så kan det bli et spektakel uten like, der demoner begynner å manifestere seg. Og så ser man at alle blir opptatt av det. Jeg sier til medarbeiderne, ikke lag noen nummer av dette. De er beseiret. Gi ikke djevelen oppmerksomhet. Fordi at det du gir oppmerksomhet til, det får du mer av. Og jeg tror at dette her gjelder...
Hvis vi skal holde på å binde djevler og demoner i øst og vest, så får vi mer av djevler og demoner å måtte binde hele tida. Djevelen er veldig interessert i å få fokus på seg, så gi han ikke rom. Dere er av Gud, mine barn, og har seiret over dem. Og han som er i oss, er større enn han som er i denne verden. Og så jeg må få med dette her fra Efeserne 2. Efeserne 2, vers 6. Han oppvakte oss med Kristus og satte oss med Kristus i himmelen. For at han i de kommende tider kunne vise sin nådes overveldende rikdom i godhet mot oss som er oss i Kristus. Så jeg må ta dette her med. For av nåde er dere frelst ved tro, og det er ikke av dere selv, det er Guds gave. Det er ikke av gjerninger for at ikke noen skal rose seg. Og så kommer det her. For vi er hans verk, skapt i Kristus Jesus til gode gjerninger, som Gud forut har lagt ferdig for oss for at vi skulle vandre i dem. Vi er Guds medarbeidere. Og derfor er det viktig, dette er poenget med det jeg sier her i dag. Hvor kommer du fra? Hvis du tror du kommer fra Sverige eller Norge eller Færøyene, så har du veldig mye mindre å stille opp med enn når du forstår at i det oppdraget Gud har gitt deg, og som en Guds rikes person her i denne verden, så er du ingen hottentott. Du er ingen hvem som helst. Du er ingenting som folk kan skyve hit og dit. Du er en Guds skapning. Du er Guds medarbeider. Du er Kristi medarbeider. Og vi jobber sammen med Gud. Og hør her, vi jobber ovenifra. Vi jobber ikke fra jorden mot himmelen. Ai, dette er bra. Fordi at mange ber. Hvordan ser du deg sjøl når du ber? Ser du deg sjøl at du sitter i en forsamling og løfter hendene til en Gud som er en eller annen plass der oppe? Da har du et totalt feil utgangspunkt når det gjelder bønn. Skal du be, må du be ut ifra himmelen. Skje din vilje, som i himmelen, så òg her på jorden. Så vår bønn tar utgangspunkt ikke her på jorden, men vår bønn tar utgangspunkt i det som er i himmelen. Som det er der oppe, sånn skal det også være her nede. Eller som det er her inne, så skal det også være rundt oss. Bare de to setningene der er nok til kjempemye studie. Som det er der oppe, skal det være her nede. Og som det er i deg. Når du ber, tenker du da noen sier mine bønner rekker ikke lenger enn til taket. Da har du helt misforstått, for du er jo ikke oppe i taket, du sitter jo her. Ikke sant? Så dine bønner, hvor henvender du deg når du ber? Henvender du deg til en Gud som er utenfor deg sjøl, eller henvender du deg til han som er inne i ditt hjerte? Når dere ber, sier Jesus, så gå inn i lønnkammeret og lukk døren. Og Gud som hører når dere ber i lønndom, altså privat, altså når dere har lukka døra, er for dere sjøl. Gud som hører dere når dere ber der, han skal også åpenbare seg for dere i det synlige, i det åpenbare. Hva betyr dette? Det betyr at når du ber, så søker du ikke noe som er der ute, som en Gud som er langt borte. Han er oss nær. I vår munn og i vårt hjerte. Ordet er oss nær. Kristus er oss nær. Så vi behøver ikke å rope. Lønnkammeret er ikke soverommet ditt. Lønnkammeret ditt er ikke toalettet. Hvis du må lukke døra der for å få fred til å be. Det handler ikke om det i det hele tatt. Lønnkammeret ditt, det er i din ånd. Du går inn i din ånd. Hvis du bare opererer ut ifra hodet, Og tanker og følelser og forvirring og kaos, så er du i en posisjon der du har mindre autoritet. Men får du kontakt med Kristus, med troen i ditt hjerte, så har du et fantastisk utgangspunkt. Så hvordan kom jeg inn på dette her? Jo, fordi at vi er Guds medarbeidere. Vi vet hvem vi er. Vi har en autoritet i ham.
Så Jesus siger, jeg har kommet fra min himmelske far, og Gud er vår himmelske pappa. Det er den bedste definition, forståelsen, som jeg kan have på Gud. Jeg forstod Gud bedre, trodde jeg, når jeg tænkte, han var en lidt for større mand, med langt større mand, med, eller gestalt med skæg. Det er et enkelt bilde, men jeg tænker mye på, hvordan er Gud. Jesus har vist os, hvem han er. Og det enkleste for min del er at tænke på, at han er kærlighed, han er min far, han har omsorg for mig, og jeg er ett med han, og han er ett med mig. Jeg er en om, de som tror, er en om med Herren. Ikke i himlen, nu. Så Jesus vidste ikke bare, hvor han kom fra. Nu skal vi prøve at afslutte det der. Jesus vidste ikke bare, hvor han kom fra, men han vidste også, hvorfor han kom. Han havde en hensigt. Han forstod hensigten med at være her i denne verden. Det er det næst vigtigste. Det vigtigste her i livet, det er jo at få opleve frelsen i Jesus Kristus. Det næst vigtigste i livet. Nummer to, det er at forstå hvorfor du er her. Hvad er, hvorfor har Gud sat dig i denne verden her? Og det er jo noget vi jeg tænker på mye. Men ved du hvorfor du er her? Find et papir, skriv det ned, sæt det overskrift over dette papiret. Min himmelske hensigt her på jorden. Det du får ned på papir, nu får du nogle praktiske ting. Jeg og kona, vi har set at alt, absolut alt, vi har skrevet ned. Ikke bare tænkt på, ikke bare snakket om, ikke bare bedt over. Men det vi har skrevet ned, det har blivet opfyldt. Absolut alt har blivet opfyldt af det, vi har sat os ned og skrevet ned. Få et ark, skriv på toppen af det arket. Min himmelske hensigt her på jorden. Jesus han kjente til hvorfor han kom her, og han begynner i sin programtale, eller på engelsk kan vi kalde det for hans mission statement, hans opdrag, hans proklamation av opdraget, så siger han i Lukas 4. kapitel og vers 18, du kjenner til det der, og det der var før han havde gjort et eneste mirakel, for han vidste hvem han var. Han havde fundet sig selv i skriftene, og han siger her, Herrens ånd er over mig. For han har salvet mig til at forkynne evangeliet. Han har sendt mig for at helbrede de sønderbrutte, og for at sætte og for at forkynne utfrielse for fanger, og for at give blinde syn, og for at sætte de sårede i frihed, og for at forkynne et nådens år fra Herren. Halleluja. Jesus proklamerer dette her, og du skjønner, et hvert menneske, enten du ser, det er en av romfolket som sitter på gata og tigger penger, eller det er noen som er ute på gata og selger disse avisene, rusmisbrukere. Uansett hvem du ser, eller du ser noen fine, ytre sett fine mennesker, kledt fint, ren og pen, og de ser vellykka ut, de behøver rett og slett ikke have fundet hensigten, Guds hensigt med sitt liv i det hele taget. Men til og med folk på gata har Gud en guddommelig plan med. Gud ser værdi i et hvert menneske. Det er et kongebilde, jeg brugte det forrige gang. Til og med en mynt som er skitten og fæl og rustet. Er det 20 kroner? Så kan du gå på kiosken, og du kan få købt dig noget for den 20 kroningen, like mye som du ville fått for den skinnende blank 20 kroning. I Lukas 15, så snakker Jesus om denne kvinde, som mistet ene sølvpenningen. Og hun gikk, begynte å feie huset, inntil hun fant den. Og det er det Jesus gjør, og det er det vårt oppdrag er, det er å være ute og lete etter de tapte sølvpenningene. Det som har verdi, hvert eneste menneske har verdi. Og når du har Jesu blod, finner disse skitne, fæle, tråkket på, mishandlet pengene,
Så begynner han å vaske de, og så begynner han å rense de, og så renser han det i sitt blod, og så kommer kongebildet frem. Halleluja. Det fins et kongebilde i hvert eneste menneske. Det fins en verdi. Vi er like verdifulle i Guds øyne fordi at han har en plan med hver eneste en av oss. Jesus visste sin plan. Han har gitt oss et oppdrag. Han har gitt oss en misjon her i denne verden, og det å være hans representanter. Det ligger jo mitt hjerte veldig nært. Å forkynne evangeliet, være med og bringe evangeliet ut. Og ikke bare det, men også sette mennesker i frihet som har, etter min mening, en misoppfatning av hvem de er som kristne. At de tror at de er bare elendige mennesker, og ikke forstår at de er fantastiske mennesker. De er en ny skapning. De er like rettferdige som Jesus sjøl. Ikke når de kommer til himmelen, her og nå. Du blir ikke mer rettferdig når du kommer til himmelen, enn du er akkurat her og nå, dersom du har Jesus i ditt hjerte. Fordi at hans rettferdighet har vi allerede fått nå, og ut ifra det har vi et ståsted som gir oss frimodig. Gir oss frimodighet. Ikke på grunn av at vi har bedt så mye, men på grunn av at hans blod har satt oss i en seiersposisjon. Vi kommer. Vi opererer ikke fra denne verden, men vi opererer fra himmelen. Vi opererer ut ifra bønnesvaret. Vi opererer ut ifra seieren. Vet du hvem du er? Vet du hvor du kommer fra? Vet du hva som er hensikten med ditt liv? Tenk på dette her. Og tida går fort. Årene går fort. Om du trenger å gjøre noen revurderinger, noen forandringer i ditt liv, gjør det så fort som mulig. Og føler du at du har mislyktes, at du har fått så mange anledninger fra Gud, og du har surra det bort, kanskje du har den følelsen der, så er Gud alltid en Gud med nye begynnelser. Det blir ikke det samme, kanskje, men det kan jo til og med bli bedre. Så takk for at du lytta. Takk for at du er med og sår inn. Takk for at du er med og gjør dette mulig. Jeg vil anbefale deg én ting. Har du muligheten til dette? Det er mulig at jeg ber om for mye. Men hvis du har muligheten til å bli en partner i dette arbeidet, så setter vi veldig pris på det. Bli en partner med IGMs arbeid, med Good Hope-arbeidet. Så trenger vi gode partnere. Vi trenger mennesker som brenner. Vi trenger mennesker som ikke bare er inspirert et lite øyeblikk, og så forsvinner de, men mennesker som det er en fasthet i. Vi hopper ikke hit og dit. Vi har klare mål for øyet. Ønsker du å bli en partner med IGM, så handle på det nå, hvis du kjenner på det, eller be over det. Og send meg en melding her på Messenger, eller på, ja, du vet hvor du kan finne oss. Ønsker du å støtte IGMs arbeid, så kan du vippse 13.500. Det står over her. Kontonummer 4710-04-10407. Vil du støtte oss personlig, slik at vi kan forkynne evangeliet og kan ha noe å leve av? Så kan du bruke VIPS 977-64168, 977-64168, eller kontonummer 4710-60-41454. Når du gjør det, så sår du inn i tjenestegavene. Du sår inn slik, som gjør at Guds rike kan ha ikke bare pastorer, men ha evangelister, lærere, profeter og apostler. Og dette ligger meg virkelig på hjertet, fordi at det er en del av tjenestegavene som vi ser er i ferd med å bli veldig få av. Også fordi at det økonomisk har vært underprioritert. Men det skal ikke jeg komme mer inn på nå. Men ved å så inn til oss personlig, er du med på å hjelpe oss å kunne komme her og undervise. Og også være med og reise og forkynne evangeliet til de som ikke betaler møtehonorar. Så Gud velsigne deg. Ha en fantastisk dag. Og én ting til.
Vær på jakt etter boka Rettferdiggjort av tro. Ha det bra.